samvalg. Hvem du egentlig? Hva gjør deg forskjellig fra andre mennesker? Noe tydelig for de som rundt deg, mens noe det blir først tydelig når du forteller om det. Du har gjort deg mange erfaringer gjennom livet, og hatt opplevelser som gjør deg til nettopp deg. Ingen liv like. Når du går på restaurant, velger du utifra muligheten i menyen, og utifra hva du har lyst på, hvor sulten du og hva du i hvert fall ikke liker. Det gjør du fordi du ekspert på deg selv. Sånn det også når du for eksempel skal til sykehuset eller til fastlegen din. Helsepersonell eksperter på utredning og behandling, men vet ikke hvordan det å være deg. Ikke ennå, i hvert fall. Ut fra det du vet om deg selv og den faglige kunnskapen til helsepersonell, kan dere sammen finne frem til det beste valget for deg. Du skal ikke stå alene med ansvaret for beslutningen. Men utifra kunnskap om hvem du kan helsepersonell støtte deg i å ta de rette valgene. For eksempel om behandlingen din. Husk at det du som skal leve med valget. Tenk over hva som viktig for deg og dine nærmeste. Kanskje trenger du også at dine nærmeste støtter deg? Vi kaller det samvalg. Du ikke vanskelig fordi du deg. Når du uttrykker dine ønsker eller stiller krav og spørsmål om utredning, behandling eller oppfølging. Noen ganger synes du kanskje det vanskelig å finne ut av hva som egentlig betyr noe for deg, og hva som viktig. Da kan helsepersonell støtte deg i dine vurderinger. Helsepersonell der for å støtte deg, og du der for å hjelpe helsepersonell med å forstå deg. Sammen kommer dere frem til hva som passer best for deg i ditt liv.